Ja, skont. Er det noe mer jeg burde vite? Jeg er Kenny P, og velkommen til Skont filmanmeldelse. Jeg har vært på kino og sett Askeladden i Dovregubbens hall. Regissør er Mikkel Brenne Sandemose. Andre som er med i filmen, Vebjørn Enger, Eili Harbo, Mats Sjøgren Pettersen, Allan Hyde og Torbjørn Herr. Filmen handler om en prinsessa som nekter å gifte seg med noen akkurat nå, spesielt ikke en dansk riksklyser. En legende forteller at hun er nødt til å gifte seg innen 18 år, eller så nødt til å gifte seg med selveste Dovregubben. Askeladden tar selvfølgelig oppdraget, for han er litt betatt av prinsessa, og han trenger penger nå. Eili Harbo klarte seg veldig bra i filmen. Hun minner litt om hun Brave i... Ja, fra Disney-filmen. Askeladden var jeg litt mer skeptisk til, for han kunne vært mer charmerende og mer naiv og virket litt smartere. Så han manglet level Askeladden, men han var helt ok. Danske prins Fredrik-karakteren var veldig god skurk, og han var skikkelig ekkel og så ned på nordmenn. Fysj. Heksen med nasen nede i stubben var et veldig kult element, og det så jeg slo veldig an blant kids, og det var ganske skummelt også. Gulleppelspising i skogen med masse vakre damer. Dette var en ting som ikke jeg husker fra eventyret til Askeladden. Men det var utrolig kult innslag, og kanskje noe av det bedre jeg har sett på norsk film. Jeg elsker de scenene. Well done! Det meste av effektene i filmen var veldig solid. Skuespillerne gjør også en ganske god jobb. Musikken i filmen var veldig sånn norsk, gammel norsk type ting. Det var ganske kult. Filmen minner på mange måter om en Lord of the Rings film, bare i mindre skala. På mange måter så er denne filmen det som Hobbiten burde vært. Så de har fått til noe her. Fantastisk natur i Norge, det må man alltid skvise ut over skjermen, og den er veldig bra her. Solid og spennende film om det norskeste av det norske, nemlig Askeladden. Denne bør bli en stor hit for hele familien, og bør bli en av de mest sitte filmene som er jo. Og jeg gleder meg til oppfølgeren. Jeg håper det blir det med Skype, og han ser så lett og alt det der. Sønnen min også digger denne filmen, og som familiefilm så er dette en soleklar 8 av 10 fra Kenny P. Kan noen nevne at han fikk 9 av 10 fra min sønn? Kort talt, bare kommer han seg på kino hvis du liker eventyr, og ja, dette er bare gøy. Tusen takk til alle som så på oss. Opp med tomler. Kom dere på kino, abonner, kommenter. Har dere sett filmen? Har dere lyst til å se filmen? Har Askeladden noe selv som gjør på norsk kino? Takk for i dag. Hei. Would you like to know more? Den beste flotten gjengen. Siden er mye større flott og karakterende kister. Velkommen til Skolfilmer. Han er overbevist at alle sier, oi, jeg elsker Sopranos, men jeg...